Jostein! Hvor er du henne, Jostein? Jostein! Nei, men jøss og navn, nå er den her. Jostein! Jostein! Å, jøss. Hun har blitt av jøss og navn. Å, jøss og navn. Det nærmer seg årets revy, og så er det ikke snakk om at Jostein er Stokstein borte. Den her tamme beveren som var med i forrige revy, vet du. Den syngende bever som vi skulle hatt med nå, for det er snart revy igjen. Ikke for det, det er utrolig mye annen moro på revyen i år, altså. På kanten heter revyen i år, og skal si at det er på kanten. Men... Ja, Jostein er vekk. Han har vel finnet seg i damen og holdt på med noe annet, tenker jeg. Ja, ja. Nei, så får det være. Men husk på det da. 25. og 26. september. Da braker det løs klonken revyen. Yes. Da håper jeg å se deg.